Ja, da siste treninga før serieåpninga ferdig. Hvordan formen? Nei, den i rute, den. Det ikke noe vi skal være i toppform, men vi skal nå i hvert fall begynne å bygge det fra med nå og inn mot sommeren, så føler jeg at vi i anmarsj. Og din personlige form, hvordan den? Nei, den begynner å komme seg nå. Det har vært en lang oppkjøring, så jeg har funnet formen og mistet formen når det er 4 måneder med opptrening, men det begynner å... Jeg skjønner at kroppen er med meg nå, og jeg har gjort alt jeg skal for å være 100% til seriestart, og det er det nå. På onsdag så var det siste runde for Ingen Bank i RBK på TV-serien Max. Har du sett på det? Nei, jeg har bare sett den ene episoden hvor jeg var mest med, og så har jeg vel egentlig ikke sett så veldig mye mer. Men jeg har fått gode tilbakemeldinger, og så er det noen som mener at de så litt for mye av meg i siste episode her, men det er bare artig det. Ja, for deg var du og Pål André Helland på en date. Kan du fortelle om den? Nei, det var en romantisk spa-date her for å slappe av før finalen, og det funket veldig bra for Pål i hvert fall. Så jeg tror ikke jeg skal gjøre det neste år, men det var deilig det, og det er jo sånn som vi gjør på fritida. Ikke spa, men vi er noe sammen, så det var greit det. Det var enkelte som kommenterte at dere hadde sjokolademassasje. Dere fikk høre det når dere kom tilbake. Ja, det er jeg for å gjøre. Men jeg synes det er så artig at vi begge fikk sjokolademassasje, men det er bare Pål du kjører på. Så, nei, det var godt for huden det, sikkert. Men som sagt, det funket ikke så bra for meg, så jeg skal holde meg unna. Så får jeg heller gjøre noe mer aktivt med Pål før neste cupfinale, selv om han blir helt uenig. Men dere har jo både boblebad og massasjebenk i RBK-garderoben. Fysioterapeuten der er ikke god nok, ettersom dere må ta til eksterne aktører. Altså, Schwabe som er hardnokka, Metallica-fyr, tror ikke jeg er den som tenner på lys og gir oss sjokolademassasje og ansiktsmassasje. Så nei, vi får den tøffe behandlingen vi er på i garderoben, så vet jeg så godt den boblebaden. Jacuzzi blir ikke så godt brukt heller, så det var godt å få en annen type massasje enn den harde vi får fra Schwabe med rockemusikk i bakgrunnen her. Men nå er det altså serieåpningen i morgen mot Odd. Hvordan blir det? Nei, vi har ventet lenge nå, og det er godt å komme i gang. Føler liksom ikke at brandkampen var så... Det var mer en oppkjøring imot serien, og vi fikk svarene vi trengte, og så er det noe det gjelder. Nå vi spiller om poeng og noe som betyr noe, så det er fryktelig deilig å være i gang, og skal få kjent på det adrenalinet igjen. Så vi gleder oss veldig, og er veldig klare på å ta 3 poeng. I fjor var det også serieåpningen mot Odd borte. Da ble det tap der, og så ble det tap og heime mot Odd. Eneste laget som slo Rosenborg 2 kamper, blir det ekstra motivasjon? Ja, det er jo det. Skal vi si at jeg er ikke den største Odd-fan, altså. Så jeg har fryktelig lyst til å slå dem. Det er nesten så det er farlig hvor mye jeg har lyst til å slå dem. Så det tror jeg gjelder for mange på laget. Så. Men som Pål sa også, vi har nå vunnet serien selv om vi har tapt mot dem. Så. Det er jo ditt hva man har kommet til å velge. Det er kanskje mange som vil velge tap og likevel seriegull. Ja, så det er det nok mange som er. Men i morgen så har vi veldig lyst til å slå dem. Motivasjonen er stor, og jeg ser det i blikket på gutta nå at folk gleder seg. Så jeg tror det blir artig å være på Lerkendal i morgen som Rosenborg-supporter. Fagermo har tagget på seg mange i fotball-Norge, også blant Rosenborg-familien. Hvordan forholdet ditt til han? Nei, jeg er ikke noe... Jeg liker at han fyrer opp da. Det er artig. Skaper litt blest, og så... Da blir det jo litt artigere om å knuse den, skal jeg si. Så jeg liker at det er litt sånn. Det skal være litt takhøyde for at det slenges litt. Og han er jo ekspert på det. Han har tatt doktorgrad i drittslenging, så vi er klart. Og han motiverer jo oss, så det er bare godt det. For uke siden så var det åpen dag på Lerkendal. Der satt du i styrkerommet og skrev autograf og tok bilder. Hva er noen grunn til akkurat du satt der? Ja, det er jo fordi at jeg går for å være årets atlet i år. Fra årets sild i fjor til årets atlet. Og
har jo brukt gymmen veldig godt I vinter, så det en god grunn til det, ja. Det tilfeldig. Der henger det et bilde av en Matti som ble årets atlet I fjor. Er det noe du ønsker å repetere I år, da? Jeg veldig klar på en av, etter en av kampene I sommer på å ta meg drakta og lete etter deg for å ta et bilde som skal henge opp der. Så jeg går for årets atlet I år, så kjenner jeg seg bra ut hittil. Tusen takk, og så ønsker vi deg lykke til I morgen. Takk for det.